President, Høyre er glad for at hele komiteen stiller seg bak denne saken. For det er viktig at vi nå får på plass lovendringer som legger til rette for bedre beskyttelse av barn i barnevernet. Ved å innarbeide politiregisterlovens regler om barneomsorgattester i barnevernsloven oppnår en å gi bedre beskyttelse mot overgrep eller alvorlig skadelige innflytelser på mindreårige barn. En av våre viktigste oppgaver er å beskytte de minste. Å beskytte barn, særlig de mest sårbare barna, mot overgrep, er et av vårt aller viktigste ansvar. Høyre vil understreke at krav om politiattester alene ikke er nok. Og selv om det er viktig å kreve politiattester for å forhindre at personer begår overgrep eller har skadelig innflytelse på mindreårige barn, så er det viktig at vi understreker at krav om politiattester ved ansettelse bare er ett av flere virkemidler for å beskytte barn mot overgrep. Vi mener derfor at det er veldig viktig å se dette i sammenheng med også andre tiltak for å beskytte barn i barnevernet. Det er avgjørende at nå skal kreve avgrenset barneomsorgsattest i henhold til politiregisterloven paragraf 39, første ledd, av den som skal ansettes i barnevernstjenesten, i institusjon, eller som utfører nærmere bestemte oppgaver i barnevernet. For Høyre sin del så har vi noen særmerknader. Og det første går på at vi ønsker at selv om det er hensynet som taler for at alle som er jevnlig og nær kontakt med mindreårige barn, hvor det offentliges muligheter for innsyn og kontroll er begrenset, og burde være gjenstand for utdømmende attest, så kan det gå utenfor det politiregisterloven åpner for. Et sånt generelt krav vil kunne føre til en uforholdsmessig kontroll av mennesker som har ulike typer tette relasjoner med barn i forbindelse med for eksempel jobb som støttekontakt. Høyre vil derfor understreke viktigheten av at rettssikkerheten til det enkelte barn blir ivaretatt. Høyre vil også understreke at det er viktig å være åpen for at også personer med en tidligere belastet fortid, at det kan også åpnes for at disse menneskene har mye å tilføre barn og ungdom. Det opplever en selv hvis man snakker med en del ungdom på institusjon, at det er kanskje de som har vært ute en vinterdag før, som ungdommene føler at man kan hente mye styrke ut ifra. Og derfor så er det viktig at man her bruker litt sunn fornuft, rett og slett, i forhold til disse menneskene. Dersom en person gjennom et langt liv har tatt et oppgjør med fortiden sin og ønsker å starte på nytt, så skal man gjøre en skjønnsvurdering og gi folk en ny sjanse, ikke minst fordi at kanskje noen av herrene her har muligheter til å bidra i disse ungdommenes